Velkommen, Camara Lundestad-Jof. Takk. Du er 33 år gammel, kjent som samfunnsdebattant, forfatter og ikke minst dramatiker. 5-6 teaterstykker bak deg allerede. Du har vært dramatiker, husdramatiker ved Dramatikkens hus. Og du har skrevet et stykke som heter Paulos Tispe, som ble oppført på Stockholms Stadsteater. Og ja, spaltist i Dagbladet. Og mange ble også oppmerksom på det gjennom boka Jeg snakker om det hele tiden, som kom for noen år siden, som blant annet handler om hvordan rasisme kjennes på kroppen i dette samfunnet Norge. Men hvordan er det å skulle debutere nå med en urpremiere på Nationaltheatret, med all denne erfaringen du allerede har? Det er mye pomp og prakt, håper jeg å si. Mer enn i Dramatikkens hus. Mer enn på Dramatikkens hus. Ja, helt klart, det er jo Nationaltheatret. Ja. Det ligger jo i navnet. Det er veldig... Det er helt bananas. Det er veldig skummelt og veldig sånn ærefullt. Ja, ja, ja. Det er jo så utrolig mange som har gått på å si den veien før igjen. Ja, ja. Så man blir jo, man føler seg jo kanskje litt ung, litt liten. Mm. Men også, ja, veldig glad, gira. Man får lov til å være det også, ikke sant? Ikke bare redd. Ja. Absolutt. Og du har kontoret her i huset, selve hovedbygningen, eller? Akkurat nå så skal den pusses opp og ikke pusses opp, men jeg driver og sniker rundt og leter etter skriveplasser nå som det endelig er åpent igjen etter korona. Det gjør jeg. Vi har blitt vant til hjemmekontor alle sammen. Ja, det har vi. Men det nye stykket ditt på Nationaltheatret, det skal settes opp på Torshov-teatret. Ja. Og det har titlen «De må føde oss eller pule oss for å elske oss». Ja. En sterk titel. Hva tenker du om den? Hvorfor har du valgt den? Nei, jeg må si jeg ble ganske overrasket over at markedsavdelingen gikk med på den så fort som de gjorde. Ja. Det er jo en titel som går litt hardt ut, kan man kanskje si. Men det hadde jeg kanskje et behov for å gjøre. Men det er jo en titel som prøver å pirke i dette, i det veldig sånn ubehagelige, det intime fra minoritetsposisjonen. Ja. Og som jeg tror kan liksom kartlegges til ulike minoritetsposisjoner som prøver å pirke dette med å ha en... den reisen folk har til, opp og si, til antirasisme, eller til det å stå opp for skjeve rettigheter, eller... Det å forstå på en måte utsatte kropper eller utsatte posisjoner ofte har liksom en reise innom kroppen til den som det går ut over. Det å ha en... Jeg vet ikke, mine besteforeldre er for eksempel de antirasister til beinet. Og det ble det jo også til dels fordi de fikk brune barnebarn. Og i begynnelsen så var det jo dette sjokket over at... at deres barnebarn ble behandlet annerledes enn andre barnebarn, og hvordan våger noen å behandle mitt barnebarn på den måten, til hvordan våger noen å behandle noen på den måten, til oi, det er noe i denne verden vi må ta tak i. Og det er liksom en erfaring man også har i, som jeg har hatt i intime relasjoner, når du har en hvit partner, som hvordan våger noen å behandle min kjæreste på den måten, til hvordan kan noen bli behandlet. Altså den reisen da, som kan være, som er utrolig vakker, og som er veldig nødvendig, men som noen ganger kan kjennes litt klebrig ved at den er liksom innom kroppen din før den skal ut i verden. Og den sårbarheten, det politiske i din time, det er det jeg hadde lyst til å pirke på. Ja, det politiske i din time. Ja. Og du brukte uttrykket «ta tak i» om besteforeldrene dine. Betyr det at man ikke er antirasist bare fordi man ikke er rasist? Hva vil du si å være antirasist? Jeg vil si at det er jo... håper å si, en aktiv holdning, mer enn det å ikke være rasist, kan være mer en passiv holdning, det at man prøver liksom å unngå å gjøre noe feil, mer enn at man aktivt prøver å gjøre noe riktig. Og det er jo kanskje det at liksom, som ligger i ordet aktivisme, da, at man faktisk aktivt gjør noe. Men jeg tror at det ligger en distinksjon der. Og så er den litt sånn flytende, og den er flytende for meg også. Noen ganger lurer jeg på måte, er jeg også bare ikke rasist? Det å bli var på strukturer eller samfunnet rundt seg, og det å ha lyst til å gjøre noe med dem, er på en måte to forskjellige ting, tenker jeg. Ja, ja. Men for deg, det må være krevende å
være så var hele tiden, at det er et tema hele tiden. For det er det vel, er det ikke det? Du opplever ganske mye. Man blir litt smågæren. Ja. Og så er man jo alltid redd for å være paranoid. Ja. Eller når man kjenner på en frykt, eller man blir jo ofte, det er jo ikke akkurat, man bobler jo ikke alltid over med entusiasme, når man gjør et dypdykk i rasisme. Og spesielt da jeg som skriver såpass tett på min egen biografi, at det ofte handler også om å sitte og liksom pirke i gamle traumer som kan ende opp med å retraumatisere deg på en eller annen måte. Så jeg har veldig strenge regler for meg selv på hvordan jeg jobber med tematikken. Men, nei. Men du går jo rett inn i det også da, i artiklene dine i offentligheten og i boka og nå i dramatikken også. Mm. Altså, du går jo inn i dette som tema da, så du ber jo om det. Ja. Du ber i hvert fall om oppmerksomhet omkring temaet. Ja, det gjør jeg. Og det koster. Man blir jo også redd for at, altså jeg prøver alltid å skille på en måte, når jeg skriver noe som jeg slipper ut i offentligheten, så er det to ting som er veldig viktige for meg. Det er, den ene er det at jeg har aldri skrevet om på en måte et traume eller en tematikk uten å ha bearbeidet det hos psykolog først. Det er jeg som er veldig nøye på å være veldig åpen om. At kunsten min er ikke terapien min, publikummet mitt er ikke terapeuten min. Jeg har en terapeut som jeg snakker med ting og bearbeider ting gjennom, og så setter jeg meg ned og så skriver jeg om det. Og det tror jeg er denne ideen om at måte man skal lide unødig i kunsten og bare liksom drive og blø ut til offentligheten. Jeg tror ikke helt på det, at det narrativet er nødvendig for å lage noe godt. Og så er det det for meg også skille, og det er også det jeg bruker mye tid på å skille, fordi jeg blir jo ofte litt redd for offentligheten. Jeg kan bli liksom redd for å snakke høyt eller sette ting på trykk. Og da prøver jeg alltid på en måte å skille, er dette liksom en reell frykt, eller er det en konstruert frykt? Er dette paranoia, eller er det på en måte legitimt? Og det hjelper det for meg å snakke grundig gjennom, sånn at jeg vet hva jeg gjør når jeg gjør det. Ja. Og når storsamfunnet, som det heter, skal prøve å hjelpe og sette inn tiltak og prøve å endre holdninger i det norske samfunnet, så kan man vel bli gjort litt til objekt og offer også, kan man ikke det? Og det er jo ikke du er jo en frihetskjemper, men blir sikkert gjort til offer. Ja, og så er det jo, jeg vet ikke, dette begrepet offerrollen, jeg har på en måte alltid hatt en sånn, jeg synes det er veldig fascinerende og veldig vanskelig å forholde seg til. Det høres ut som et kostyme man kan ta av og på, håper jeg, at man kan velge når man er det og ikke er det. Og så er det jo reelt at i noen situasjoner, i noen hendelser, så er man jo faktisk et offer. Og det er også en erfaring som ikke skal avfeies eller minimeres ved det at det skal være så skambelagt å bruke det ordet, for det kan også brukes som en hersketeknikk. Ja. Men man ønsker jo å være, hva på å si, et subjekt og ikke et objekt, et individ og ikke et case, hva på å si. Og det har jeg brukt mye tid på å prøve å finne ut av hvordan man skriver om og hvordan man snakker om. Ikke knekt det helt annet, men jeg tror jeg er på vei. Ja. Men føler du at det du gjør betyr noe? Endrer det noe? Fører det til noe? Det er jo alltid vanskelig når man bidrar i offentligheten. Hva fører det til? Men ja, hva tenker du? Jeg har jo lyst til å si ja. Det er derfor man står opp og går på jobb. Det er i hvert fall på et individnivå. Så tror jeg sånn menneske til menneske, så har jeg i hvert fall fått, jeg er jo en sucker for tilbakemeldinger, men det å få den e-posten fra den 14 år gamle gutten, eller den Facebook-meldingen fra liksom den 82 år gamle kvinnen da, som har lest noe som du har skrevet, og som har tenkt noe nytt, eller følt seg sett, eller hatt en sånn indre transformasjon, det kan jo ofte gjøre at hele dagen er verdt det, eller hele arbeidsuka var verdt det på grunn av den ene e-posten som kom. Men så vil man jo, man blir jo utålmodig. Man vil jo ikke bare ett og ett menneske, man vil endre verden. Jeg tror det har alltid vært så redd for å bli for tålmodig og for komfortabel med disse små mellommenneskelige endringene. Men alltid altså, er det vel egentlig bare de som betyr noe. Ja. Det er jo individer som må gå ut og være sammen om det. Ja, dessuten. Jeg har en liten egen erfaring for min del. Jeg har skrevet kommentarer i offentligheten i 15-20 år. Mm-hmm. Og så kan man jo av og til få et inntrykk at man har redd å påvirke en tenkning eller sette fokus på noe. Men det er jo, som du sier, altså, det er jo tilbakemeldingene fra enkeltpersoner
som betyr noe. Og når en eller to eller tre skriver til deg, kan du være sikker på at veldig mange flere har lest og fått noe ut av det. Så, ja, og så er det noen få som tør å si fra da. Ja, for jeg veldig dårlig til å gi sånne tilbakemeldinger. Merker jeg leser smarte ting hele tiden, og så tenker jeg, ah, shit, det var, oi, nå tenkte jeg noe nytt. Men det er veldig sjeldent at jeg setter meg ned og skriver den e-posten, men jeg tenker ofte at jeg burde bli flinkere til det, fordi de tilbakemeldingene betyr så enormt mye. Da. Ja. Men la oss bevege oss fra sakposen i bok og avis til kunsten, med stor K. Stor K. Mens vi nærmer oss teaterstykket nå, da. Altså, du har sagt at kunsten er et virkemiddel for deg, for politisk endring. Hva mener du med det? Hva mener jeg med det? Det jeg mener er at jeg tror så utrolig på kunsten med stor K. Det er sin mulighet til å utvide horisontene våre, til å strekke opp og si grensene inni oss for hvordan vi ser verden og hvordan vi opplever verden. Og så har min motivasjon, det som har på en måte drevet meg i mine tenår og min oppvekst, det er jo altså samfunnsstrukturer og politikk og det å prøve på en måte å gjøre da politisk endring, eller det å være ung og revolusjonær, eller ha lyst til å endre tingenes tilstand. Og så fant jeg ut, i hvert fall for min del, at det var kunsten som var det riktige mediumet for meg. Da. Det er der jeg klarte å og få sagt det jeg mener. Men den er helt klart et politisk virkemiddel for meg, på mange måter, på alle måter, kan man vel si. Ja. Det handler jo også om tematikken jeg bearbeider, og hvordan jeg jobber med den, men også det at jeg kanskje er såpass sjangerillojal. Jeg har drevet med billedkunst og installasjon, musikk og litteratur, og også teater. Og at jeg velger alltid det politiske temaet mitt først, hva jeg har lyst til å jobbe med, og så velger jeg sjanger etterpå, og finner liksom, hvordan kan jeg best få formidlet dette. Så det blir jo... Ja, jeg vet ikke, litt instrumentelt, kanskje. Ja. Ja, for føler du deg helt fri da, når du velger det politiske temaet som du vil kaste lys over? Velger det først? Er du helt fri som kunstner da? Nei, det er jeg ikke. Men jeg tror det at kunsten er fri, jeg tror det er litt en illusjon, i hvert fall når vi snakker om den, så fri for hvem og hvordan. Og hvordan blir den tatt imot uavhengig? Jeg skjønte veldig fort at uavhengig hvilken tematikk jeg jobbet med, også når jeg ikke jobbet skapende som kunstner, men utøvende, altså som skuespiller, at det sekundene min kropp ble plassert på en scene, så ble den lest politisk. Den ble satt i en kontekst, i et rom, i et lys, som ble lest på en politisk måte. Og da følte jeg på en måte at noe ble... Da følte jeg meg veldig ufri, fordi jeg hadde på en måte ingen kontroll over blikket som skulle lese meg inn i det stykket, eller... inni den settingen. Men da fikk jeg kanskje også et desperat ønske til å ta den, kontrollere det blikket, og i hvert fall da bare eie det politiske i det, styre den skuta selv, og heller da definere det rommet på egen hånd, i stedet for å bare stå der i noen andres rom, og bli lest inn som en gjest der. Ja. Nei, for det romantiske kunstnerideale om den frie kunsten, og den frie kunstner lever jo fortsatt i vårt samfunn. Men det virker som om du er ekstra oppmerksom på, i forlengelsen av det, altså hvordan kunsten har virkninger og funksjoner, da. Altså kunsten i samfunnet, så å si. Ja, jeg tror det er den viktigste byggesteden vi har, for et demokrati. Men jeg tror jo også at, altså jeg prøver jo, som jeg sitter i Kulturrådet og leder opp fagutvalg for scenekunst, og det er viktig å si at jeg sitter jo ikke der inne, og leter etter politiske prosjekter. Jeg leter etter gode kunstprosjekter, og noen er politiske, og noen er ikke det. Og det, også, det å være liksom veldig var på at jeg tror at kunsten sin liksom essens i samfunnet vårt innebærer at alle de ulike formene, alle de ulike uttrykkene, de apolitiske, det politiske, de estetiske, de stygge, at det må være plass til alle sammen da, for å utvide horisontene våre. Men jeg har i hvert fall så langt funnet ut at det som har vært nødvendig for meg å jobbe med, også for å kunne lage en plattform som kanskje en dag gjør at man kan være friere, har vært via det politiske rommet da, i kunsten.
Ja. Hvis det svarte på spørsmålet. Ja, ja. Men det ikke så lett å forstå hvorfor akkurat kunst, fiksjon trengs. Altså virkeligheten jo sterk nok. Mm. Og det å beskrive virkeligheten, enten det gjennom musikk eller teater eller litteratur, beskrive, legge fram fakta. Ja, vi har en bølge av litterære sakposer nå. Mm. Og norsk dokumentarfilm har aldri vært mer interessant og hatt høyere kvalitet. Så det kan være litt vanskelig å skjønne hva kunsten da, her på en scene da, tilfører i tillegg. Hva er det et skuespill, en teaterforestilling kan gjøre som andre uttrykksformer ikke kan? Der i en sal. Det som gjør at jeg kommer tilbake og tilbake til teatret, uavhengig hvilke andre sjanger jeg jobber i, er for min del at jeg synes at teatret er på en måte det kollektive som oppstår i teatret. Det at man møter et uttrykk, og det kan nesten være hvilket som helst uttrykk, altså, men det at man møter det sammen i en sal, det at man kjenner kroppene til de som sitter ved siden av hverandre, og liksom merker pusten til den som er på scenen. Den hører seg ut som er voldsomt romantisk til teatret, men vet du hva, det er jeg. Jeg er voldsomt romantisk til teatret. Mm. At det kollektive som skjer i de rommene, i disse felles kunstopplevelsene, det tror jeg du ikke får noen andre steder enn i teatret. Og det tror jeg kan endre deg på et cellenivå. Men fiksjon, må det være fiksjon, må det ikke være fiksjon? Nei. Altså, jeg elsker litterær sakprosa, jeg elsker dokumentar. Jeg leser det masse, ser det masse, men hvis jeg vil endre hodet mitt, prøve å tenke nytt, da går jeg hjem og leser sci-fi. Da prøver jeg å lese om noe helt annet. Og så er det selvfølgelig metaforer og verdensbygninger og sånn, som man kan trekke paralleller til vår tid i. Men det å lese noe som er helt fremmed for meg, noe som noen ganger kan være så fremmed at det er en biografi av noen andre som lever et liv som ikke ligner mitt. Men det å lese en verden, en følelse som er helt ulikt noe annet, noe jeg ikke kunne tenkt meg til selv, eller opplevd meg til selv, det er vel det som gjør at vi trenger kunsten for å bli bredere mennesker. Kanskje ikke bedre mennesker. Det er ikke sikkert at kunsten gjør oss til bedre mennesker, men gjør oss i hvert fall til litt bredere, tenker jeg. Mm, ja. Nei, og jeg er enig med deg. Altså, jeg vil jo si at ingenting er så intetsigende som kjedelig teater. Mm. Men det er få ting som er så fantastiske som teater når det virkelig fungerer. Som for eksempel den store Hamlet-oppsetningen her på Nationaltheatret nå, som jeg nå hadde sterkest jeg har sett på en norsk scene på 10 år. Oh, wow. Ja, virkelig oppsiktsvekkende. Mm. Og jeg gleder meg til utpremieren på ditt stykke da. De må føde oss eller pule oss for å elske oss. Ja, jeg vet ikke om det blir det kuleste å ha sett på 10 år, men kanskje det kan bli det kuleste å ha sett siden Hamlet. Det blir det i alle fall. Men hvordan har det vært å skrive skuespill, akkurat skrive dramatisk tekst, sammenlignet med alt du ellers skriver? Og jobbe med teksten, tenker jeg. Og skulle levere til en dramaturg og en regissør og skuespillere. Jeg tror at i hvert fall i den runden her, så har det jo vært mange ulike faktorer fra det jeg har gjort tidligere. Som har gjort dette mye skummelere. En ting er at man vet at man skriver for Nationaltheatret. Og hva betyr egentlig det, å skrive for Nationaltheatret? Det er en sånn, det kan man fort drukne i når man sitter og ofte så bare hamrer jeg løs på det tastaturet, så går jeg gjennom det etterpå. Men når jeg skulle begynne å skrive dette verket her i januar i år, så satt jeg med en sånn skrevensetning. Det er en god setning, men er den god nok for Nationaltheatret? Nei, det er den ikke. Vekk med, det tok litt tid før jeg liksom turte å skrive til dette huset. Men jeg tror også at i stykker jeg har skrevet, jeg har spesielt skrevet flere teaterstykker i Danmark, eller oppåsett også Pavlos Tispe, som har hatt så utrolig klare målgrupper. På en måte at et stykke som jeg skrev som heter Queens, som var skrevet for kvinner med minoritetsbakgrunn i nordvestlig Nørrebro, bydel for et teater som skulle reise rundt på kaféene i det området. Og jeg var rundt og intervjuet og snakket med hva er det dere trenger, hva savner dere, hvordan har dere ikke blitt speilet på det? Altså det å være så i kontakt med det potensielle publikummet, det å vite hvem man skriver for. Og her så har jeg på en måte ikke hatt
noen annen. Så jeg har ikke hatt de føringene heller, som jeg ofte har gitt meg selv i andre prosjekter. Et sluttresultat, Pavlos Tispe, videregående elever, 16-19, skal si noe om utenforskap, skjev identitet, feminisme, rasisme. Hvordan? Mens nå har jeg på en måte vært fri da, i en annen forstand. Og det håndterte jeg ikke kjempegodt, må jeg innrømme. Det da gikk jeg ned som en sånn liten angstsnøball i begynnelsen, med å vite at det å kunne skrive i teorien akkurat hva man ville, var enda skumlere, syntes jeg. Selv om tematikken selvfølgelig for meg var viktig utifra hva har man lyst til å si, få dette huset, hva vil man bruke denne plattformen, dette huset til. Og det kjentes ut som at mulighetene var nesten uendelige, og det var røft. Ja, for hva vil det si å være husdramatiker her på Nationaltheatret? Altså, du er fast ansatt på full lønn i noen år og kan gjøre hva du vil? Ja, det har vært veldig annerledes fra husdramatiker til husdramatiker. Det har hatt en rekke før meg. Det har på en måte vært litt opp til den enkelte dramatiker og teater om hvor mye man går inn i teatret. Men jeg liker å være veldig hands-on, så jeg ba om altså det tilsvarende som statens kunstnerstipend mens jeg er her. Og så skal jeg levere to stykker på to år. Og så er jeg inne i møter med dramaturgiate og møter med å snakke repertoar på huset og er veldig opptatt av organisasjonsstruktur, mangfold, sitter i noen ledergruppeutvalg og ser på måte hvordan huset henger sammen og om det henger med i tida. Ja. Men du har tilbake mange timer nå og fulgt prøvene som har foregått på Torsoppteatret. Da. Det har jeg. I den sirkelrunde salen. Hvordan, hvordan går det? Hvordan ser det ut? Det er så fint. Ja. Det er så fint. Man får lov til å si det. Det er så fint. Altså, det er en så dedikert gjeng der oppe. De er veldig modige, og de er veldig ærlige i møte med teksten. Det har vært masse diskusjoner. Man er tydelig hvis man på en måte... Og nå er jo også skuespillerne Seda, Selome og Evelyn, de har jo i liksom ulike variasjoner også kjent på mye av denne problematikken og tematikken som jeg skriver om på sine egne kropper. Men de skal jo slippe å bli redusert til det på scenen. De er skuespillere, de er kunstnere, og de kommer med utrolig mange liksom, sin kunstfaglige bakgrunner som er veldig forskjellige fra de tre, og løfter dette materialet på et helt nytt nivå, synes jeg. Men de klarer også å stille utfordrende spørsmål, være kritiske etter hvordan det blir sett, hvordan det blir lest, hvordan det blir tatt imot. Så det har vært en veldig organisk prosess, altså, mellom deg og regissør og skuespillerne, der teksten har forandret seg hele tiden? Ja, den har vært i kontinuerlig. Nå skrev jo jeg at jeg ga den regissøren den, Ole Johan Skjelbred, en litt sånn overveldende oppgave, for jeg skrev jo rundt 30 000 ord, i litt sånn fullstendig harmonisk kaos. Og et teaterstykke på halvannen time er på 12 000 ord. Så han fikk på en måte en dump rett før sommerferien. Og så fikk han lov til å velge å sitte. Så han har gjort et veldig sånn, fint redigeringsutvalg. Og så har jeg kommet inn igjen, og så har jeg vært sånn, hvordan våger du å stryke den teksten på mitt liv, inshallah? Dette synes jeg høres lovende ut, fordi Hamlet her på teatret ble så bra, fordi regissøren hadde strøket 2/3. Jeg hadde strøket så mye. Men veldig fine strykninger. Og gjorde materialet Hamlet for meg mye mer tilgjengelig, på en måte som jeg ikke opplevde før. Så det har vært en organisk prosess. Og så har vi skrevet nytt når man har sett at noe manglet når noe ble tatt ut. Men det kunne sies bedre med litt tid. Ja. Men Nationaltheatret presenterer dette stykket ditt nå på følgende måte. La meg bare lese denne lille teksten. Tre kvinner snakker, diskuterer, krangler og hopper inn og ut av situasjoner, karakterer og problemstillinger. De ser ulik på verden, men verdens blikk på dem oppleves ofte begrensende. Sceneteksten er en ordstrøm av humor, treffende formuleringer, sårbarhet, sinne og intensitet. Det handler om rasisme og seksualitet, lengsler og polarisering, og det evige ansvaret for andres blikk på en selv. Er du alltid pliktig til å stå opp for saken din? Må raseriet ditt alltid være banebrytende og konstruktivt? Eller kan du tillate deg bare være krenka? Det er dette vi får. Du har lest det, ikke sant? Er det det de får? Ja, jeg tror det. Ja. Det
det er mye raseri. Jeg tenker på to ord når jeg leser manuset ditt. Altså, jeg vet ikke om det er klokt tenkt, men tenker jeg reflektert aggressivitet, altså aggresjon og refleksjon. Og da berettiget aggresjon og legitim refleksjon. Og noen ganske sterke andre blikk på samfunnet, som man ikke alltid ser på norske scener eller i norsk offentlighet. Det er tett og intenst, synes jeg. Ja, det er klamt. Og rått, masse kjønnsord og banning og greier. Ja. Ja. Hvorfor har du valgt denne formen? Fordi... delvis fordi jeg har jobbet i alle mine andre stykker, som jeg også har problematisert, blant annet i boka. Jeg snakker om det hele tiden. Behovet for pedagogen, det å snakke pedagogisk, det å fortelle en historie på riktig måte, sånn at noen kan forstå, uten å føle seg angrepet, uten å føle seg krenket av at du er krenket. Altså denne utvinnelige runddansen man gjør for å få en konstruktiv dialog, som jeg tror på. Jeg tror på den konstruktive dialogen, men den kan være så utmattende. Den kan være så selvutslettende. At jeg hadde et sterkt behov for å skrive noe hvor jeg erklærte pedagogen død. Eller i hvert fall gikk det angrep på den, på henne. For det er jo et korverk, i stor grad. Det er et polyfonisk korverk, for det er liksom tre stemmer som snakker på vegne av et jeg. Og så bryter de jo ut fra det, og er så uenige med hverandre, som alle er i alle typer politiske fraksjoner, eller offentlige debatter, eller altså, den antirasistiske bevegelsen er ikke en homogen bevegelse. Den sorte kvinnen er ikke en homogen entitet som man på en måte kan sette sammen som en armé. Men likevel så er det jo veldig, det er veldig få av oss som får det privilegiet av å snakke i offentligheten, og da ender vi opp å snakke på vegne av veldig mange, og så må man på en måte innrette seg etter den som snakket sist, for hvis ikke så begynner vi å vise fraksjonering og splintring, og da kommer vi jo ingen vei. Så jeg hadde på en måte lyst til å åpne opp også litt det private intime rommet og vise hvor vondt det er når vi også er uenige med hverandre, når vi står med hagler mot hverandre og skyter vilt. Men at det er et rom som man ikke har som samfunnet eller som omverdenen på en måte. Man ikke har tillit til at man kan åpne det rommet, at det er trygt. Da. Og det er det kanskje ikke, og jeg håper liksom at det er riktig at jeg gjør det, men jeg prøver i hvert fall å gi noen, være litt ærlig da. Ikke pedagogisk, men litt sånn brutalt ærlig om hvordan det kjennes å knive med seg selv. Alle disse standpunktene, alle disse tre gærningene er jo bare ulike versjoner av meg, jeg håper å si. Jeg tror det har lykkes i det. Jeg tenkte overhovedet ikke at det var noen pedagogisk perspektiv her. Nei. Jeg leste. Tvert imot. Det er rått og røft. Sterkt sosialt realistisk. Jeg vet ikke om jeg kan bruke det ordet i dag. En sånn følelse. Kjøkkenbenk. Ja. Og du har en... Altså, du har mange, men en av de interessante observasjonene eller passasjene i manus er der du snakker om hvite menneskers inkompetanse. Ja. Og det uttrykket kan man jo diskutere. Jeg sitter nå her. men du observerer at dette fenomenet går ut på at citat, alle er bare forberedt på seg selv. Mm. Alle er bare forberedt på seg selv. Altså på folk som ligner dem. Og det er jo en erfaring som både folk med funksjonsnedsettelser og ulike minoriteter, etnisk, religiøs, seksuelt, opplever hver eneste dag. Møter du dette ofte selv i norsk kultur og medieliv? At alle er forberedt på noen som ligner på dem selv? Ja, i stor grad. Mindre og mindre. Men det vet jeg ikke om handler om at samfunnet har gått fremover, eller om folk har bare blitt litt redde for meg. Det er jeg litt usikker på noen ganger. Men jo, nei, det er jo, vi driver jo alle og opererer etter noen normer. Og det ser man jo på hvis man bare snakker om, som jeg også snakker om i stykket, da. Altså dette med
å operere i offentligheten, men det å møte opp på et sett og vite at ingen har en foundation som ligner din foundation. Ingen kan sette opp håret ditt, for du vet ikke hva de gjør med krøller, så de ber deg sette det bort. Altså, alle disse normene som de fleste profesjonelle rammer er satt i. Og det sekundet du bryter litt med den normen, så blir det ditt ansvar å på en måte skulle utvide den, eller opplære de som ikke forstår det, eller bare ta med din egen sminke og alltid gjøre den sminka selv. Og nå er ikke akkurat sminke opp til det største eksempelet i verden, men i disse små ekstraarbeidene som tar på en måte i møte med en sminkør eller møte med en stab som tar og gir dem en belastning på kanskje 15-20 minutter. Dette tok 15-20 minutter lengre, fordi vi var ikke forberedt på at den lyset kom til å se sånn ut, eller greenscreenen kom til å påvirke håret ditt på den måten. De 15-20 minuttene for dem den dagen er liksom 10 minutter, 5 minutter, 10 minutter, 15 minutter, en halvtime hver dag da, for veldig mange som skal navigere kroppene sine. Og den tida, den koster. Den får man lyst til å sende etter faktura for. Så inkompetanse, ja, eller blindhet. Jeg tror hvite folk bare er sånn, vet ikke, det er 10-15% av verdens befolkning. Men allikevel så er det på en måte noen ting som, det er forståelig også, vi er jo i Norge. Men Norge ser ikke ut som det en gang gjorde. Gudskjelov. Nei, det gjør det ikke. Men likevel, man har snakket om mangfold og prøvd å gjøre noe med norsk kultur og medieliv i en del 10 år. Og en del har skjedd. En del fint har skjedd i norsk teater i så måte. Men norsk kulturliv er ofte for usual suspects. Altså, det når de som det alltid har nådd. Ja. Det går ganske tregt i disse symbolproduserende bransjene. Ja, det gjør det. Og det tror jeg handler om... hvis man tar teatret, da, og det, jeg ser på en måte at litteraturbransjen og teatret har liksom ting til felles og ting som skiller dem. Men teaterne har vært veldig opptatt av og begynt å bli ganske flinke på å rekruttere, håper jeg, melaninrike skuespillere med minoritetsbakgrunn. At man har blitt veldig opptatt av synlig representasjon på scenen, sånn at noen skal kunne komme og ha noen å speile seg i. Bygge en ny generasjon med teatergjengere. Men vi har ikke kommet så langt i å snakke om å si strukturelt mangfold. Det å snakke om makt, det å stille spørsmålet, ok, men hvem er regissøren? Hvem har skrevet manus? Hvem er produsenten? Hvem er dramaturgen? Hvem velger hvilket manus som skal fortelles? Hvem bestemmer hvilke historier som er relevante for hvem? Og det ser man at når forlagene er ute og leter etter den forfatteren med minoritetsbakgrunn som skal fortelle den historien, hvem er redaktørene? Hvem sitter der inne og bestemmer hvilken historie som er verdig å fortelle, og hvordan den skal fortelles? At den strukturen, der har vi ganske langt å gå. Og så tror jeg i veldig stor grad det er et klasseperspektiv, som er på en måte kulturen sitt, Kultur-Norge sitt største problem. Da. At det er en, vi er en ganske, jeg sier vi blir jo en homogen gruppe til slutt. Ja, for av og til får man inntrykk at noen tror at problemet er løst ved at teatret tilbyr billigere billetter. Ja. Men det er jo hele kulturen og stemningen rundt diverse kultursfærer som gjør at det er vanskelig å kjenne seg igjen. Ja. Og finne noe å kjenne seg igjen i. Det å komme inn i dette huset her og føle seg helt fremmedgjort. Ja. Og føle seg ukomfortabel og uvelkommen. Det er jo utrolig sørgelig, for det som er så fantastisk med norsk kulturliv er jo at det er statlig. At vi alle eier det. At vi alle betaler for det. Men det er ikke alle som føler seg velkomne i det. Og det er et demokratisk problem. Og det er vi nødt til å ta tak i. Og det tror jeg i veldig stor grad handler om altså klassekultur også. Ja. Altså veldig store deler av økonomien i norsk kulturliv er jo også våre egne penger. Da. Altså, det vi bruker privat. Og så er det en uhyre privilegiert offentlig finansiering da, som gjør at man må ta ansvar for å dekke virkeligheten. For et reelt mangfold. Ja. Det har blitt et litt sånn hult ord, ja. Som man bare slenger rundt. Men jeg tror virkelig på det, og jeg tror virkelig at det er mulig. Ja. Vi må bare være utålmodige. Ja, og jeg er enig med deg. Teaterne er nok noen av de som har gjort mest med dette til nå.
står ikke så bra til i norske avisredaksjoner, for eksempel. Eller i, det gjør det ikke. Eller i norsk... Altså, den sånn seriøse hermetegn delen av norsk musikkliv, altså klassisk musikk og samtidsmusikk. Nei, det gjør det ikke. Men hvis vi ser litt bredere på det, kultur og underholdning, så har man kanskje kommet lengst i de mest kommersielle delene. Altså den kommersielle musikken og kommersielt TV. For der har man skjønt at hvis man skal kunne holde på med noe her, så må man skjønne markedet. Ja, og det er jo det som alle blir så overrasket over hele tiden når det kommer en eller annen fyr fra næringslivet som holder et foredrag som er sånn, mangfold selger. Man tjener veldig mye penger på det. Man taper veldig mye penger på å ikke være tidsrelevant, fordi du spiller deg ut fra ditt eget marked. Og til slutt så dør du. Og det er jo litt det som jeg ofte tenker på, at det er, altså det er jo en kjempesorg hvis flestparten av ungdommene i Oslo ikke føler seg velkomne inne på det huset her. Men disse ungdommene kommer til å finne de kunst- og kulturuttrykkene som er relevante for dem, og de kommer til å lage dem. Så de som til syvende og sist vil tape på å ikke være relevante for dem, det er jo institusjonene. Det er vi som kommer til å dø ut hvis vi ikke klarer å holde oss relevante. Publikum finner noe annet å gjøre. Kunstnere finner noe annet å lage et annet sted. Så det er jo mest noen ganger så tenker jeg at vi snakker om mangfold på en veldig sånn forbarmelig, altså forbarmende. Vi er så gode mennesker, nå skal vi inkludere de stakkars kids her i Groruddalen, fordi vi er så veldig, veldig fine og snille og vennlige her inne, stemmer SV, kom inn. Ikke alle da, men til syvende og sist så må man jo gjøre det, fordi hvis ikke så dør vi. Teatret kommer til å, vi kommer til å bli utkonkurrert, vi kommer til å forsvinne. Så i stedet for å se på det som en tjeneste vi gjør noen andre, så er det bare helt essensielt for vår egen overlevelse. Og kanskje den tankegangen gjør at vi får litt mer fortgang med. Ja, ikke sant? For det hjelper ikke bare å være sånn velmenende batikkdame. Nei, det gjør det ikke. Selv om vi trenger de også. Ja, du kommer nok for å se ditt stykke også. Og det håper jeg de gjør. Skikkelige kulturkjæringer som bærer norsk kulturliv. Ja, og jeg håper ikke de tar det ille opp, for 90% av det stykket handler jo også om, eller ikke 90%, men min besettelse av den hvite kvinnen har jo blitt, den hvite kvinnen har jo blitt min Moby Dick, håper jeg. Jeg er jo bare Eb som står på det skipet og skal fortære, skal overvinne, skal bli, skal. Jeg kom ut av henne, jeg vil inn igjen, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med henne. Jeg er ferdig med den hvite mannen, den hvite kvinnen, den ultimate kolonisten, det er hun. Hun med kaffe, latte og øggs, det er hun jeg vil liksom finne ut av hva jeg driver med. Og det håper jeg, og så vet jeg jo at primært så er jo teaterpublikummet hvite kvinner i 40-årene, så jeg håper de ikke tar det ille opp, men forstår at det er skrevet med like stor kjærlighet som det er skrevet til min egen mor. Ja, det skjønner de nok. De har litt sånn masochistisk anlegg. Ja, jeg liker det også. Jeg er besatt av henne. Ja. Men altså, vi har snakket om at ja, du har antydet at jo, det går kanskje litt bedre nå med hensyn til forståelsen av rasisme i det norske samfunnet. Også kanskje skyldes det at det faktisk har skjedd noen større endringer i kultur- og medieliv. Og så sa du for det andre at, eller kanskje det bare er flere som er redd for sånn som deg. Og det er interessant, da er vi på individ- og mikroplan. Og jeg tenker på det jeg siterte i sted om dette, det evige ansvaret for andres blikk på en selv. Det må være ganske tungt. Det har skjedd en del i det siste som du også så vidt berører i manuset og i stykket som på en måte skyver eller løfter litt av ansvaret over på de andre. Det må være ganske viktig. Ja, tenker du på BLM og den type politiske diskurs som har gått det siste året? Ja, det kan jo problematiseres, og man trenger ikke være glad i at folk mange er blitt ganske redde for hva man kan si, eller føle, eller gjøre. Men det kan jo også ses som noe konstruktivt, altså, som løfter dette tunge andre blikket over fra deg til... En selvransakelse hos noen andre? Ja. Nei, jeg tenker mye på det. Det tok meg... Jeg tror det tok meg sånn 28 år. Sikkert lenger enn det. Det tok meg 30 år. Det var
etter. At jeg på en måte skrev, jeg snakker om det hele tiden, den skrev jeg da jeg var 29, den kom i 2018. Og det var etter at jeg skrev den boka, eller prosessen med å skrive den boka, at jeg plutselig fikk en sånn aha-opplevelse hvor jeg skjønte at rasisme ikke hadde noe med meg å gjøre. At det ikke hadde noen ting med meg å gjøre. At det var noen andres blikk på meg, og ikke min oppførsel som kunne korrigere det, eller ta ansvar for det. Jeg kunne kle meg penere, jeg kunne jobbe med diksjonen min, jeg kunne på en måte alltid legge det ansvaret over på meg og mitt beteende for å sørge for at noen andre skulle behandle meg på en bedre måte. Men det tok sjukt lang tid for meg å innse at, å herregud, dette har ingenting med meg å gjøre. Dette ansvaret må ligge på noen andres blikk, det må ligge hos noen andre enn meg. Ja, så du skjønte at dette er ikke ditt problem? Det er ikke mitt problem. Altså, jeg bærer konsekvensen av det problemet, men det er ikke mitt problem. Og det var, jeg sov så godt den natta, ja, når jeg hadde den. Ja, det må ha vært en fantastisk frigjørende tanke. Det var det. Aktivist. Det var virkelig det. Samtidig som det også kom en sånn sorg, for bare, okay, men hva gjør man da? Hvis jeg ikke kan endre meg selv, hva gjør jeg da? Hvor går vi herfra? Ja, da må du endre de andre. Da må du endre de andre. Ja. Og da kommer du tilbake til, på en måte, skal man være pedagogisk? Skal man være i rettesettene? Skal man bite hodet av folk? Skal man være rasende? Noen ganger så er det godt at folk er litt redde. Jeg har vært i intervjuer med folk på scener og overalt, hvor før man går på, så sier de på en måte, jeg er litt redd for å snakke med deg. Jeg er litt redd for å si liksom noe veldig dumt, eller noe veldig sånn offensiv, eller noe rasistisk. Så tenker jeg, bra! Jeg kan godt være litt redd, altså. Fordi det koster meg sjukt mye tid å bære liksom tankene om andre menneskers tanker om min kropp i min kropp. Så hvis de kan bruke 10 minutter, 15 minutter ekstra på å bare tenke seg litt om, så jeg slipper å gå og gnage på det i 48 timer, for disse små kommentarene, de setter seg, de forplanter seg som sånne frø, og så bare spirer de inn i deg. Hvis det betyr at folk er litt redde, og jeg får litt mer fred, kanskje det er en grei trade-off en gang imellom. Samtidig som jeg vil jo. Jeg vil at vi skal snakke sammen, jeg vil ha dialog, og jeg tror det blir veldig, veldig vanskelig for all fremgang på alle felt i hele verden, hvis man hele tiden skal gå og lete etter den perfekte allierte. Du får bare være med hvis du gjør dette feilfritt, hvis du aldri tråkker feil, hvis du ikke har en læringskurve, hvis du bare skjønner det intuitivt uten å føde meg eller ha pult meg, bare skjønner absolutt alt, det vil si, i forskjellen i hvordan vi navigerer kroppene våre. Altså, den perfekte allierte finnes ikke på samme måte som at det ikke finnes den perfekte aktivist eller det perfekte offer. Og det betyr at vi også er nødt til å senke skuldrene litt, tror jeg, når vi snakker sammen om disse temaene her. Samtidig som at jeg vil at folk skal være litt redde for meg. Jeg hører hva jeg sier her, men jeg står for det. Ja. Ja, vi får se om denne teateroppsetningen endrer noen. Jeg tror kanskje det. Det er kanskje ikke så mange blir redde, men i alle fall fortsetter å tenke. Jeg tror det vil skape mye refleksjon. Men hva ønsker du selv at de som ser oppsetningen skal tenke og eller føle og eller gjøre når de kommer ut av Torsdorfteatret? Jeg håper de ler. Dette skal også være morsomt. Jeg håper det kjennes litt befriende. Jeg håper det kan være, så jeg går ikke rundt og fantaserer om sånn katarsis, men jeg håper at det kan være litt rensende, egentlig, å få tilgang på noe av denne sorgen, noe av dette raseriet, men kanskje også noe av den liksom infame humoren som ligger i å bare observere verden sammen. Og at kanskje det kan berøre også. At det kan være litt hardt, men gøy. Ja. For det ville i grunnen vært fint med litt mer humor i norsk samfunnsdebatt og norsk aktivisme. Ja, for det virker det også, ikke sant? Ja, jeg tror det, altså. Og jeg tror jo virkelig at man kan, tror man kan kødde med alt det. Man må bare være smart nok. Ja. Men da ønsker jeg deg lykke til, og alle som står bak denne urpremieren, og ønsker publikum også god fornøyelse med et stykke som sier en god del om norsk virkelighet i 2021, synes jeg. Og som ikke minst sier ganske mye om, for nå å sitere, hvor utmattende det er uavbrutt å kjempe for å bli likt og for å bli trodd, og om hvor utenkelig det er å la være.
Så takk, Kamara. Tusen takk, Knut Olav.